Nå skal vi se på hvordan vi utveksler data mellom programmene. For eksempel skal vi ha en tabell fra Excel inn i en rapport fra Word. Da kopierer vi tabellen. Og limer den inn i Word. Da ser vi at de har de kan, eller det rutenettet som er i Excel blir ikke med inn i Word, med mindre vi har lagt inn kantlinja. Og så ser vi at den legger seg inn som en vanlig tabell her. Vi kan også lime inn en tabell fra Excel så vi har tilgang til formler. Da tar vi eksempelet her fra standardfunksjoner, kopierer. Når vi skal lime inn nå, så må vi opp på hjem, lime inn, trykk på piler, lime inn utvalg og Excel-regneark objekt. Da vil det komme inn sånn som dette her. Så jeg dobbeltklikker her nå, så får jeg den også et Excel-ark. Og vi får formellinja oppi her. Det kan nå redigeres som om det var i Excel. Hvis vi går ut igjen til vanlig visning, høyreklikket på Worksheet Object og åpne, så får vi det opp i et Excel-ark. Legg merke at det står regneark i eksempelintegrasjon.docx, så dette er en kopi av det originale regnearket. Så hvis du gjør noe her, så skjer det ikke noe i det originale arket. Så lukker vi for å komme tilbake til Word.